Vi skal nå møte en av de som har fått hjelp på Hurdalssenteret, som vi i kveld samlet inn penger til. Kari, hun mistet synet i løpet av bare 3 dager, men det skulle ta flere år før hun innså at hun faktisk trengte hjelp. Det var en dramatisk hendelse, for da var jeg ute og kjørte bil. Og så skal jeg kjøre forbi en bil. Og så sitter datteren min på 14 år ved siden av meg og roper, stopp! Det kommer en bil imot! Og den hadde jeg ikke sett. Og det er siste gangen jeg har kjørt bil. Så da skjønte jeg at det var noe i veien med synet mitt. Jeg var jo ganske knust, fordi at jeg mistet så mye på en gang. Det var jo jobben, og det var muligheten til å kjøre bil, ikke minst. Savnet jo det å kunne lese. Bare tenk på det å ikke kunne lese mer. Du blir jo analfabet. Så det var liksom så veldig mange ting som forsvant bare sånn. I dag ser jeg tåkesyn, kan du kalle det. Altså, jeg ser ikke detaljer. Jeg ser det rundt meg, men jeg ser ikke det jeg ser på. Jeg følte jo den der sorgen over det tapet veldig sterkt. Jeg var nok redd, men så tenkte jeg i hvert fall at en god mor kan jeg jo i hvert fall være. Men jeg oppdaget jo det at det er ikke så lett. Når de kom hjem fra skolen og var lei seg, fordi noen hadde ertet dem eller noen sånne ting, så klarte ikke jeg å oppdage det. Fordi jeg så ikke ansiktsuttrykket. Jeg kunne ikke se om døtrene mine var lei seg, eller om de smilte. Og unger, de åpner seg ikke, selv for mamma, uten at mamma viser at hun forstår det. Så derfor så følte jeg at jeg ikke strakk til, ja. Som mor. Så det var nok noe av det såreste. Jeg føler at jeg kastet bort flere år av livet før jeg kom til rehabilitering. Ja, det er Kari. Ja, hei, Anne. Du kan sikkert komme når som helst. Bollene er ikke ferdige, men... Den beste oppfølgingen har jeg fått på Hurdalssenteret. For det første så traff jeg der andre som hadde samme problemene. Som jeg kunne snakke med, som jeg kunne lære av, og som kunne ta eksempel av. Lærte nok en god del praktiske ting der også, men det viktigste ved oppholdet der, var at jeg lærte å leve med det handicapet jeg har. Jeg er kjempemodig og tøff nå i forhold til det jeg var før. Ja. Kan jeg begynne? Så jeg føler jeg har et mye rikere forhold til barnebarna. For nå er jeg en mer selvstendig person. Og jeg kan møte dem på en helt annen måte enn jeg kunne med mine egne barn. Så jeg må si at jeg har blitt en annen person.